Talen kom fullstendig overrumplende, også på enkelte av dem han hadde ført opp på regjeringslisten sin, og som først nå fikk vite at de var utpekt. Et par av dem nektet da også å la seg utnevne. Men også en del tyske representanter ble forvirret av Quislings tale. Blant dem var Breuer, den tyske sendemannen i Oslo. Han regnet med at Quisling ville gjøre det vanskelig å komme til forståelse med kongen og regjeringen Nygaardsvold, som hadde søkt tilflukt på Hamar sammen med størsteparten av Stortinget. Breuer regnet riktig. Da han dagen etter hadde en samtale med kong Haakon, som da befant seg på Elverum, gjorde kongen det klart at han ikke kunne utnevne Vidkun Quisling til statsminister. Vel, det hadde vært så mange overraskelser i de døgnene der, at det var vel ikke noen overraskelse at Quisling trådte fram. Kanskje var det på en måte en lettelse også, for det gjorde jo da tingene så mye lettere, vet du. Det kunne jo vært tvil om hvordan vi skulle stille oss. Og det var det. Det var det jo på Elverum og Hamar, ikke sant? Det var politikere der som var ikke, i hvert fall ikke så sterke som Kot, som en eneste gang sa nei. Men når tyskerne kom dra med Quisling,